Hei, jeg heter Helge Jørgen og studerer matematikk ved NTNU i Trondheim. Nå i sommer så har jeg jobb på leiteavdelingen her i Trondheim sammen med geofysikkavdelingen. Det jeg har jobb med er å utvikle en GUI, altså en grafisk user interface, som tar inn data fra simuleringer de kjører her i Trondheim, for å lettere fremstille dataen og for å se om det eventuelt skjer noe feil under simuleringen. Det synes jeg er utrolig artig, siden jeg får prøvd meg på andre områder jeg ikke har prøvd før, i tillegg til jeg får se forskjellige måter å bruke min studieretning på.